Nei, takk så mye, Lelle. Takk. Hva vil du ha? Nei, det er bra. Jeg har gått på sis. Nå er jeg kjær. Wallah! Nei. Vai, mashallah, amore! Det er bare forsiktig, min venn. Det finnes ingen annen som kan få deg så galen som kvinnerne. Man äter inte, man sover inte, man tänker inte.